Vi har besøk av Knut Olav Åmås, som er direktør av Fritt Ord, og Kjersti Løkken Stavrum, som er generalsekretær i Presseforbundet. Og det hadde vært veldig interessant da, å høre hva de tenker om de problemstillingene som blir tatt opp i dag. Så hvis Knut Olav Åmås kan kommentere først. Jeg synes jo egentlig at ingen over 25 burde få snakke her akkurat nå, inkludert meg selv, men jeg lot meg presse. Jeg skal bare komme med noen assosiasjoner ut fra noe av det vi har hørt, som jeg har fått veldig mye ut av. Det er ikke minst fint å bruke stemmer som man ikke hører hele tiden i offentligheten og i mediene. Norge er jo et privilegiert land når det gjelder ytringsfrihet. Vi har sterk lovbeskyttelse, og vi har et uvanlig rikt medielandskap. Det er, altså, hvis man har noe å si og greier å uttrykke det på noenlunde måte, så skal det nesten godt gjøres å ikke komme til ordet et eller annet sted. Og Norge er et helt spesielt debattland også. Man trenger ikke så mye av titler og posisjoner som man gjør i de fleste andre land jeg kjenner til. Selv om det dessverre av og til hjelper litt for mye. Det er dessverre. Og det gjør samfunnsdebatten fattigere og litt mer forutsigbar. Men på mange områder i samfunnet så er det ikke for mye ytringsfrihet, men for lite som er problemet. For mange samfunnsborgere som ikke deltar i samfunnsdebatt, selv om de gjerne ville. Altså ansatte i kommuner, i offentlig forvaltning, i helse- og sosialvesenet. Den befolkningsundersøkelsen som Fritt Ord la frem før jul viste at sosial kontroll fra medmennesker og medborgere fortsatt er et veldig utbredt og viktig fenomen i Norge. Altså en slags mild variant av jantelov. Så sånn sett så har også denne ytringsfrihetsdebatten det vanlige problemet ved at vi snakker for mye om ekstremisme, for mye om yttertilfellene og yttergrensene av ytringsfriheten, og for lite om ytringsfrihetens hverdager, altså skoler uten en Max Hermansens sak, kommunikasjon i skolegårder og på arbeidsplasser og i lokalsamfunn og byer over hele landet. Det er takhøyden og hva det er akseptabelt å si uten å bli skjelt ut sånne steder. Det er det som avgjør hva slags ytringskultur vi har i et land som Norge. Jeg reagerte på at spesielt i begynnelsen av debatten var det flere som syntes å forstå ytringsfrihet som en slags vestlig verdi. Men ytringsfrihet er en universell verdi som alle land som er medlemmer av FN har sluttet seg til i FNs menneskerettighetserklæring. Men i praksis så har situasjonen store mangler likevel. Kanskje 3 milliarder mennesker i verden lever i samfunn med ingen eller svært liten ytringsfrihet. Bra at noen nevnte noen enkeltland som har forbud mot holocaustbenektelse. Det er min mening et helt unødvendig forbud, som også gjør det lett for mange å påpeke en del vestlige lands dobbeltmoral når det gjelder ytringsfrihet. Jeg skal til Tyrkia på fredag. Tyrkia er et land som nå igjen gjerne vil bli EU-medlem. Det finnes ikke noe, og som er et ganske vestlig land på mange måter, selv om det ligger mellom øst og vest. Likevel, det er ingen land i verden som i absolutte tall har flere journalister og skribenter i fengsel enn Tyrkia. De har flere journalister i fengsel enn Kina og Russland til sammen. Jeg har møtt opposisjonelle fra Singapore de siste ukene, og jeg skal møte den mest kjente bloggeren fra Singapore neste uke. Singapore er stedet der vestlige firmaer har hovedkvarterene sine i Asia. Det er et forbilde også for Russland og Kina når de bygger en liberal økonomi og autoritære politiske regimer. Singapore er et land nesten uten ytringsfrihet, men der de slutter å slenge folk i fengsel, og i stedet for så anlegger de rettssaker som ruinerer folk som bruker ytringsfriheten modig. Men poenget er, disse begrensningene er ikke der for å beskytte enkeltmenneskene, de er der for å styrke autoritære regimer. Og det bør vi også tenke på når i karikaturstriden nå, som har vært i 10 år i Norge og Europa og resten av verden, at et mindretall er blitt til et flertall. For 9 år siden så var det et lite mindretall som var svært positiv og offensiv når det gjaldt å publisere karikaturer. Nå er dette mindretallet blitt et flertall.
Jeg tilhørte mindretallet da for 9 år siden, og tilhører nå et flertall. Men ikke desto mindre så mener jeg det er spesielt viktig nå å høre på de som nå i mindretall, og ikke skremme noen bort. For vi lever i et multikulturelt og multietnisk og multireligiøst samfunn. Da er det umulig å ha 1000 tabuer og urørlighetssoner. Da blir det til slutt umulig å snakke sammen. Og det er det som har skapt den krenkelsesfundamentalismen som har vokst fram de siste 9 årene. Og med det mener jeg at det har gått inflasjon i å bruke ordet krenkelse og hevde seg krenka. Det har blitt en hersketeknikk og et maktmiddel. Og det er et paradoks at så mange vanlige enkeltmennesker vil beskytte religioner på den måten. Religioner som mektige trosystemer som står for så mye av maktovergrep og politisk misbruk også av religioner. De siste 9 årene har 58 islamske stater gjennom FNs menneskerettighetsråd prøvd å kriminalisere kritikk av religion og sette det likt med rasisme. Disse 58 landene, i mange av de finnes det ingen rett til ikke å tro. Jeg er ikke troende selv. Eller å forandre tro. Så ytringsfrihet er til for ideologier og trosystemer og kritisere de, ikke for å beskytte de. Det er til for å beskytte enkeltmennesker. Og det å leve i et fritt og åpent samfunn er svært farefullt. Man kan bli såret og krenket hver dag, som flere av dere har vært inne på. Og jeg synes at det er for mange som går rundt og leter etter krenkelser nå. Det kristne avisa magasinet kunne utmerket godt eksistere med sine 12.000 i opplag uten å bli en verdenssak. Charlie Hebdo, det lille franske satiremagasinet, kunne også eksistere i ro hvis ikke ekstremister hadde kidnappet det, og det samme med Jyllandsposten. Jeg har tro på at ytringsfriheten er selvregulerende. Jeg ser så mange eksempler på det i sosiale medier hver dag. Derfor er det så viktig, som en av dere sa, dette dreier seg ikke først og fremst om juss, det dreier seg om å tro på hvor rasjonelt det er å løse problemer i åpenhet. Men åpenhet løser ikke nødvendigvis alt. Jeg har ingen tro på at 12 sprekker i sola, som det av og til heter. Det er risikabelt og smertefullt å leve i et samfunn med stor frihet. Det kan gå helt galt, men likevel så er uenighet og konflikt og kritikk det som kan gjøre samfunnene bedre. Og som Flemming Rosa, han som publiserte karikaturtegningene opprinnelig, sa, der ordene stopper, begynner volden. Og han la til, volden har begynt å virke. Altså, den skaper frykt nå. Den gjorde det for 9 år siden, og den gjør det minst like mye i dag. Og Jens Bjørneboe skrev en gang, apropos karikaturer, der latteren slutter, begynner galskapen. Alle ekstremister vil utrydde latteren.